Tja, Bing Bang, YouTube, og kom tilbake av del 2, velkommen til del 2 av Bjabbes La oss spille Minecraft. Det har blitt natt siden vi sist var innom, og jeg tok og lagde meg noen pics før jeg skrudde på kamera. Det jeg tenkte vi skulle gjøre før vi gravde oss litt videre, var rett og slett det at vi skal plante litt. For jeg kunne tenke meg å lage en... En slags trefortress rundt hele greia her. Og det har vi da også planer om å gjøre. Jeg synes det var veldig stille og rolig her. Jeg får heller ikke sånne trær heller, det er da for å være det samme. Jeg ser, nei der var det en creeper der, jeg var redd jeg ikke hadde satt på fiender. Det hadde jeg da, altså. Men, for de av dere som husker veldig godt, så hadde vi laget oss en hule her, eller nede, hvor vi skulle utforske. Det har vi også tenkt å gjøre nå. Og her fant vi noen godsaker. Vi håper jo at dette er kull. Så vi får satt opp litt, det var kull, ja. For da kan vi lage... Da vet du, kan vi lage noe torches. Eller torches, det skrives kanskje ikke torches, det skrives torsj. Da kan vi lage oss noe torsjer. Og vi ser da at da blir det mye hyggelig der med en gang. Så vi får begynne å mine ut noe køl. Og det ser ut som, ja da, her er det riktig. Da er musikken igjen. Nok en gang in-game. Det er ikke jeg som har finnet Jesus eller noe sånt. Her er vi da. Koselig pianomusikk. Og lyd om død samtidig. Det er... Hva er det? Hva er disse lydene? Nå ble jo sikkert ganske funky, det høres ut som en futuristisk pornofilm. Her har vi finnet noe annet som jeg ikke er helt sikker på her. Men, sikkert verdt å ta med seg. Er det gull, kanskje? Det kan jo alltid hende det, at det er gull. Nei, her må det fikses. Her må det fikses. Vi kan ikke ødelegge symmetrien. Er det? Det er jern! Jern er det! Og meg bekjent, så kan man da smelte de til å få jernbarrer. Og det gleder jeg meg veldig til, for da kan vi hente vann. Noe som betyr at jeg kan lage... En foss i hva enn bostedet mitt skal bli. Det har jeg ikke helt bestemt meg nå. Skal jeg lage et stort hus, et slott, en undergrunnshule. Snakker om vann, jeg begynner å høre det. Altså høre vannet. Kan det være Jesus igjen som kommer... Ja, dette var jo sikkert like spennende for dere som det var for meg. Folk lukker seg på MSN, vi får se om det ødelegger flere eller ikke. Jeg tror ikke det, altså. Det er liksom så fint med flaps. At det benytter seg bare i aktivt vindu. Se her, ja. Her skjer det saker og ting nedi. Og da er det så spørsmål, hvordan kommer vi oss ned hit? Uten å da bli proppa med sad. Jeg vil tro å lage en slags... Åh, faen. En zombie, ja, det skal vi håndtere. Jeg tror det å lage en trapp er tingen. Uh,
Jeg skal høgge til en steintrapp. Der var det kull, det skulle jeg selvsagt gjerne benyttet meg, men det må jeg bare gi faen i, siden det siden det en del av trappa. Ja da. Her det bare du. Og vi får sånn der, og nå fikk vi et ettall over der, og dette aner jeg fortsatt ikke hva er. Kull er noe vi gjerne vil ha. Så vi får fortsette å mine for å sette et lite lys her. Så vi ser bedre, og eventuelt finner veien igjen. Hvis jeg skulle virkelig rote meg bort, så er det bare å følge lyset. For å referere til Carl igjen, han navnga ikke han episoden sine. Jeg tror jeg nesten han gjorde det. Selv om jeg skal gi episoden navn, eller er det for mye rip-off? Det... Kanskje skal ha sånn Friends-style. The one with the first zombie. Der har vi noe bort til. Skal vi ta en nærmere titt og se hva dette er for noe. Jeg vet da faen jeg, men dreper det meg? Ja vel? Jeg vet like mye som dere, kjære YouTube. Dette har jeg ikke vært borti før. Så... Ja... Det... Men nå har vi gravd litt, så vi har... Vi finner masse morsomme ting. Men det jeg tenkte jeg kunne gjøre for å få en så noenlunde stabil kall det læringskurve da i dette spillet var at var at vi kunne sjekke ut achievements da. Og rett og slett ta de bit for bit. Prøv på da. Det er nok en gang den der pling plang plang. Klokken er nå 3. Nå er det viktig å sette opp fakler her, for nå er jeg på vei til å gå om bort. Og jeg vil veldig gjerne hjem. En eller annen gang til huset mitt, som vi skal bygge på. Og når vi har bygd på, det. Spreng da, for faen! Å nei, det er så mainstream å sprenge på bort fra folk. Kan ikke... Dere... Vær så snill og... Å faen. Jeg har gått meg bort. Og det er på grunn av... Nei, der! Nei, det var ikke mitt eget lys engang! Dette var lava! Og det er nok en zombie! Og det er flere zombier! For å sitere Adam Jensen. I never asked for this. Og der er det skjellete med pil og bue. Å nei. Å faen. Der var det gull! Gull! Hvor er jeg, og hvem var jeg engang? Nei! Dette er... fy fitta for helvete! Alt dette arbeidet til ingen fittas nytte. Faen, altså. Starter vi... Ja, da starter vi med blanke ark. Det er dag. Det er jo greit. Nei. Vi får kalle dette en kveld. Og så
skal vi se om vi ikke kan få tilbake det vi har tapt i neste episode. Så inntil da, jeg glad i dere. Og, nei, jeg vet ikke, da har jeg tenkt å lage en fin overgang, men fuck det, for faen. Jeg får ikke til noen artistiske ting her. Ja, jeg glad i dere. Og vi snakkes. Ja, nå snakkes vi. Jeg, hvis dette onsdag, så kommer jeg lett ut på torsdag. Jeg vurderer om jeg skal sette om faste dager på å gi ut, at jeg skal gi ut hver dag fra mandag til torsdag. Det er planen. Så dere ser, dere... Hvis alt går ut til planen da, så ser dere det her på torsdag. På en torsdag. Og da kommer det ikke noe nytt før på mandag. Jeg kommer også til å gjøre ferdig Modern Warfare, fordi jeg liker spillet. Så det blir sånn dual... ja, det blir masse rot. Uansett, jeg er glad i dere, ja.